Hei der alle sammen. I denne episoden så skal jeg snakke om fordelene med å bo på bygda. Og mens jeg snakker, så har jeg lagt ved noen videoer fra Via Francigena i Toscana, fra Siena. Så i denne episoden så skal jeg snakke om fordelene med å bo på bygda. Og som kanskje mange av dere allerede vet, så kommer jeg fra bygda selv. Jeg er født og oppvokst på bygda. Jeg er født og oppvokst på en bygd på Jæren, litt sør for Stavanger. Bygda heter Nærbø, og det er en typisk jordbruksbygd på Jæren. Så hva er fordelene med å bo på bygda? Vel, en fordel er at det er stille og rolig. Det er ikke mye støy, det er ikke mye bråk. Ofte så får man ganske stor plass. Vi bodde i et hus med hage og et stort og fint uteområde med lekeplass. Så det var en stor fordel med å bo på bygda. Og for min del, jeg vokste opp på Nærbø, jeg vokste opp på bygda, og jeg kunne sykle overalt, veldig lett, og komme seg rundt, små avstander, så det var for eksempel hvis jeg skulle til vennene mine, så kunne jeg sykle veldig lett. Og i tillegg så er det veldig trygt, i hvert fall i Norge, i de fleste bygder. I hvert fall kan jeg si at Nærbø er veldig trygt. Det er ikke mye kriminalitet, og jeg følte meg alltid trygg når jeg gikk ut. Og du møter ikke veldig mange skumle folk der jeg kommer fra. Og jeg vil tro at i de fleste steder i verden så er kriminaliteten lavere enn i byer. En annen fordel er at det er frisk og god luft. Det er mindre trafikk, mindre biler, som gjør at lufta er bedre. Det er mindre luftforurensning, som er en stor grunn til at mange dør tidlig i byer på grunn av forurensning fra biler spesielt. Så dette er kanskje et problem med biler heller enn med by, men siden det er flere folk, så er det ofte også flere biler i byen enn på bygda. En annen fordel med bygda er at det er mye billigere å bo på bygda. Det er mye billigere å kjøpe hus, og man får ofte mye mer for pengene enn man gjør i byen. For eksempel så koster en bitte liten leilighet i Oslo kanskje så mye som 3 millioner, i hvert fall hvis du bor sentralt, altså hvis du vil bo sentralt i Oslo, så må du ofte ut med 3 millioner for, kanskje 25 kvadratmeter. Det er ingenting. Det er bitte lite rom. Det er alt du får. Og hvis du vil ha kanskje 60 kvadratmeter, så må du ut med 6 til 7 millioner kroner. Det er veldig dyrt å bo i Oslo. Mens på bygda så kan du få et hus for 4 millioner. Altså et helt hus. Så det er en annen fordel med å bo på bygda. Og så en annen fordel med å bo på bygda er at det ofte er veldig nærme å gå til naturen. Man har ofte mye natur i nærheten. På Nærbø så var det lett å komme seg
ut av, ja, det blir kanskje litt dumt å kalle det for urbane strøk, men du hadde på en måte jorder og mye jordbruk rundt, og så var det litt sånn naturområder, spesielt på det som kalles for høgjern, så kunne man komme seg litt bort ifra bygda, men altså i bygda så har du på en måte alltid grønt og natur, og på Nærbø så var det mye jordbruk, så du hadde mye planter og gress som vokste, og kuer, altså kyr, sauer, mye dyreliv, mye fugler, og på Jæren så vi så heldige å ha vakre og fine strender tilgjengelig, som vi kan bruke, som utrolig fint. Og andre steder i Norge så bygdene i naturen, altså man kan gå 100 meter, og så man i naturen, med fjell og fjord og skog og slette og sjø og innsjø og ja, hva det skulle være, og så mye forskjellig. En annen fordel at det kan være lettere å bli kjent med naboer. Man blir på en måte tvunget litt mer til å bli kjent med de som man bor rundt med, for det rett og slett mindre folk å bli kjent med, så det gjør at man kjenner en større prosentandel av de som bor der. Dette kan være både en fordel og en ulempe, selvfølgelig. Av og til så kan det være deilig å bare på en måte være litt anonym, være litt usynlig i byen, og på en måte bare være seg selv, og ikke trenge å tenke på at du skal møte andre. Men det kan også være veldig hyggelig å møte naboer og venner og bekjente på butikken og andre steder. Så dette går litt an på hvilken personlighetstype du og om du liker å snakke og ha på en måte sånne små samtaler, small talk, i løpet av dagen, eller ikke. Dette varierer veldig fra person til person. Så det ikke sikkert at du liker det, men ja, hvis du liker det, så kan bygd være en fordel. Men selvfølgelig så det også vanskeligere å finne folk. Altså det færre folk, færre forskjellige folk, så du bør nesten håpe at du passer med de folkene som bor der. En annen ting man må tenke litt mer på bygda transport. Så for min del på Nærbø så var det veldig lett. Jeg kunne sykle rundt. Det var veldig trygt å sykle som barn. Og jeg syklet hele tiden når jeg skulle til venner. Det var null problem, det lite trafikk. Og det hele tiden et fortau som du kan bruke til å sykle på eller å gå på. Som barn så følte jeg meg alltid trygg når jeg skulle rundt. Og på Nærbø så vi også heldige å ha et tog som går til Stavanger og helt til Egersund. Så det var også lett for meg å reise til litt nordover eller sørover hvis jeg trengte noe eller hvis jeg skulle noe, så kunne jeg ta toget. Og når jeg gikk på videregående så tok jeg ofte toget. Men dette varierer selvsagt fra bygd til bygd, og noen bygder har bedre offentlig transport enn andre. Så
det varierer selvsagt. Og det noen bygder som har veldig lite offentlig transport, og da kan det være et større problem, for da trenger man nesten bil, og da kan det være vanskeligere for barn og ungdommer å komme seg rundt. Alt i alt, bygd, fordeler, det en del fordeler. Frisk luft, billigere, mye natur rundt, natur- og grøntområder og jordbruk og sånne ting. Det stille og rolig, trygt, det ikke mye kriminalitet. Ja, passer for, kanskje for mange familier og eldre. Men ja, det litt kjedelig også, kanskje. Og det en grunn til at veldig mange, altså majoriteten av verdens befolkning, foretrekker å bo i by. Det har blant annet med jobbmuligheter og sosialt liv å gjøre. Så jeg skal også lage en episode om hvilke fordeler det med å bo i by. Ok, jeg håper dere likte denne episoden, så snakkes vi i neste. Ha det bra.